Leirfiven blomstrer, og snøen som i vinter lå fin og hvit i fjellene, er nå i ferd med å smelte og er på tur ut i elv og sjø. Det er vår i lufta, og du har kanskje planer om å endelig få sette opp et nytt og flott rekkverk. Jønland lager rekkverk av høy kvalitet i trykkimpregnert furu og med gjennomtenkte løsninger. De er også meget kjapp og enkel å montere. Rekkverkene leveres i ferdig tilpassede seksjoner, skreddersydd etter akkurat dine mål, og vi har mange modeller å velge blant. Alle bildene du ser her i filmen er av modellen Ingvar, og den gir vi nå i en begrenset periode 15% rabatt på. Nå har ikke gubben lenger noe unnskyldning for å utsette rekkverksbyggingen. Ta kontakt med Jønland AS for et godt tilbud på rekkverk i dag.